For oss på Kulturfabrikken så er det jo veldig artig å få ønske velkommen til så masse engasjerte folk med samme interesse for et tema som kanskje er litt sånn underdekt, nemlig gaming. Nå ser vi at vi kan trekke folk fra hele fylket som vi ellers ikke ville ha klart å nå, så det fint å kunne gjøre det sammen med Hode 2024 og kultursamarbeidet i Vesterålen. Jeg synes det kjempegøy at de valger å bruke ungdom som konferansier, for at da viser det at de inkluderer ungdom i det her store prosjektet Bodø 2024 og Ung 2024.